Og du da? Hvordan går det med deg? Jeg synes det går bra. Og du blitt lærer? Ja. Ja, stas da. Du har vært lærer en uke, ikke? Og vi ser hvor lenge det var. Jeg Anita, og jeg ny her, akkurat sånn som dere. Gymlærer. Og du trives godt? Ja, jeg trives kjempegodt her. Ingen råtne egg? Hæ? Ja, for dere kjenner jo hverandre. Ja, det har jo blitt noen gymtimer nå. Både kanonball og litt forskjellige aktiviteter. Hvor lenge har dere vært gift da? Ja, så jeg. Nei. Jo, jeg så deg. Ja. 5 år til høsten. Du virker litt fjern for tiden, synes jeg. Synes du det? Hvem er det du tekster med hele tiden? Var det noen skolegreier? Hva er det nå? Jeg ville lære meg for det som skjedde. Det var feil måte å reagere på. Men hvorfor er du her? Hvorfor jeg er her? Dette er vår hemmelighet. Skjønner du det? Jeg savner deg sånn. Det pene ansiktet ditt. Den myke huden din og varme fra kroppen din. Har du lyst til å komme bort til meg i kveld? Hva er det du holder på med, Anita? Det er jo gøy med litt action, da. At det ikke bare er pent og pyntelig hele tiden.